Runar Hauge fikk sin blinkdebut i dag, og skåret mål da. Runar, hvordan var opplevelsen? Nei, det var gøy. Vi spilte mot et godt lag, men jeg føler vi gjorde en god kamp, og vi fikk i hvert fall kontra mye og vist at vi har mye å bidra med. Og ja, jeg fornøyd med hvordan laget spilte, men kjipt å tape selvfølgelig. Vi tok ledelsen. Vi kunne da sannelig skåret før det jo. Vi kunne det. Vi hadde mange store sjanser, så vi må være fornøyd med det, og så må vi hjem og trene på avslutninga. Så var det ett minutt rett før pause der da, som gjorde at resultatet, selv om det ikke så viktig, ble i Moldes favør da. Ja, vi må klare å konsentrere, eller være konsentrert hele kampen, og det gjorde vi ikke i dag. De to minutter før pause, da var vi ikke på, og det tar vi på i dag. Din egen innsats i dag da, hva skal vi si om den? Fornøyd med å skåre mål, men det var litt for mye nesten, så vi håper vi kan få litt mer sluttprodukt i de neste kampene. Men tross alt til å være første kamp? Godkjent under tvil, men vi vil selvfølgelig vinne.